Velkommen til programmet Ved Kilden, som er produsert av Budstikka Radio Trøndelag. I dette programmet så inviteres du til en felles møteaksjon på Stjørdal bedehus, sammen med sangevangelistene Marit Stokken og Irene Krokeide Alnes. Møteledelsen i dette programmet, det er ved Øystein Bliksås, og vi får også en åpningshilsen ved Oddmund Brandsæter. Så har vi fått besøk fra Inderøya i Trøndelag, det er Inderøy sang- og musikkor som deltar med sang. Og det er Anton Stavran som spiller på piano til forsamlingssangen. I tillegg så er det Torkel Sørensen på piano og Lars Aas Jebæk på bass som har musikals følge når da Marit og Rene synger i møte. Og det er Marit Stokken som tar det i møte. Da er det en veldig stor glede å se utover forsamlingen og si hjertelig velkommen. Det er Stjørdal bedehus, det er søndagskveld og møte. Og vi har besøk av Marit og Irene, og de har vært her hele uka. Og vi har gledt oss veldig over kveldene vi har hatt, møtene vi har hatt. Og det har vært et møte med Gud. Møte med Jesus. Vi sier også velkommen til Inderøy sang- og musikkor. De har kjørt langt og kommet for å være sammen med oss. Og de skal få slippe det siden. Vi begynner å synge. En god vekkelses- og bedehussang. O hur saligt att få vandra. Vi synger den før han Oddmund Brandsæter har et åpningsord og ber for samværet. Oh,
I dag skal jeg starte møtet med et spørsmål til deg. Og det er Jesus som spør. Og svaret du gir, det er av avgjørende betydning. Som vi ofte sier, så er det en himmel i forskjell. Eller en himmel i forskjell. Faktisk så er det sånn at enten har du en tapt himmel, eller så har du en vunnet himmel. Og derfor er svaret veldig viktig. Spørsmålet er, Jesus spør, og dere, hvem sier dere at jeg er? Hvem sier du at jeg er? Jesus spør, og du må svare. Kanskje noen svarer, du er Jesus, en historisk person som jeg vet en del om. En annen kan svare, sånn som Simon Peter, du er Messias, den levende Guds sønn. Jeg tror det er svært mange ute i verden som kjenner Jesus som en historisk person, og det sier seg at det finnes mange titals kilder som dokumenterer at Jesus har levd. Men det er ikke så mange som kjenner han som en levende frelser og Gud. Men gir du det svaret at han er den levende Guds sønn, og at du i ditt hjerte vet det, og med din munn bekjenner det, da kan du også si at jeg er et Guds barn. Som det står i Matteus 16, at dette har du ikke tatt ut av eget hode, eller av kjøtt og blod, som det står. Men dette har din far i himmelen åpenbart deg, for han bor i deg, dersom du har slik forhold til han at han er en levende Guds sønn. Du har han som din frelser, og du er famnet av hans kjærlighet, og har løftet om herlighet i all evighet. Svaret du gir er med andre ord veldig viktig. Sier du at han er en levende Guds sønn? Ja, da har du Jesus med deg. Da er Jesus på innsida. Da er du møtt av den levende Guds sønn. Men sier du at du ikke vet, eller er ikke sikker, eller at han er en historisk person for deg, så ta din Bibel og les. For i ordet så møter du den levende Gud. Og når du møter en levende Gud, så kan du be noe om frelse. Du kan be din frelsesbønn. Herre, frels meg. Gud har lengta etter å møte deg med sin frelse. Han lengter etter å høre at du sier, du er den levende Guds sønn. Og jeg håper ingen her kan si det slik at, nei, jeg vet en del om Jesus, men jeg har ikke noe forhold til ham. Det er svært viktig hva svar du gir. Og har du gitt det svaret at han er en levende frelser, så virker han i livet ditt. Jeg vil bare ta en lite kort vitnesbyrd til slutt. For en par uker siden, så gikk jeg til nattvær. Og jeg hadde en smerte i kroppen etter et uhell. Og så ble jeg delt ut brødet og vin. Og når jeg fikk vin, så ble det sagt, dette er Jesu blod. Og så kom det en stemme inni meg som sa, i hans blod er det helbredelse. Og med det samme så var det noen som slapp taket i den smerten jeg hadde. Og etter ganske kort tid, så var hele smerten borte. En smerte som plagde meg ganske mye. Så Herren, han er en levende Gud, og han virker i livet vårt. Og hvis vi leser i Matteus 16, så vil vi også se det, at vi får en veldig stor tjeneste. Vi får autoritet og tjeneste hos Herren når vi sier at han er en levende Guds sønn. Så ta fram Matteus 16, og les det som står i disse versene om da Simon Peter svarer, som vi har sagt nå. Da skal vi få høre Inderøy, sang og musikkor, for jeg vil ønske velkommen til alle de som hører på radio. Det er en liten flokk, Budstikka radio. Og kanskje kikke på møtet akkurat i kveld. Hjertelig velkommen også er dere.
Da får vi tre sanger av dere for Inderøya.
takk for sangen. Det gjorde godt å høre. Og velkommen nede igjen. Vi er kommet til fellessangen, som heter For jeg skulle, jeg sørge, jeg har jo en venn. Thank you.
Jeg vet ikke hvordan det er med deg, men det er en sanger som sier det sånn. Jo lenger jeg tjener ham, jo større han blir. Det er litt lett å tenke det at nei, jeg har det så travelt at jeg er så sliten. Men da skal du spørre deg selv, hva er du sliten av? Er du sliten av å kjenne Jesus, eller er du sliten av alt arbeidet? For det er viktig at du får fokuset rett, for det som er saken, det er at det velsigner seg å få lov til å tjene Jesus, få være sammen med han, og få erfare løftet at jeg er med dere alle dager. Siden jeg fikk møte Jesus, tok han hånd om mitt liv. Ja, det er jo derfor vi er her i kveld. Der kom en morgen. Tenk at Jesus seiret. Han vant. Døden måtte gi tapt. Og der kom en påskemorgen. Der kom en dag der jeg og du fikk en oppstanden frelser. Og han er her i kveld. Samlet oss om ordet sitt. Og Jesus, han er virkelig verd at vi samles om han. Skal vi be. Kjære Herre Jesus, hjertet vårt er fylt av takk når vi tenker på hva du har gjort for oss. Når vi tenker på den seier som du vant på Golgata, da du ropet ut det er fullbrakt. Og vi takker deg for den seier du vant. 3 dager etterpå, når du sprengte dødens lenke og stod opp igjen. Herre Jesus, det er du som samler oss i kveld. Og takk for vi får lov å være her i takknemlighet til en slik frelser. Nå ber vi Jesus om at du må tale til oss, så ordet når hjertet. Amen.
Romerbrevet kapittel 10 og vers 1. Der står det et kjent vers som lyder sånn. Brødre, mitt hjertes ønske og min bønn til Gud for dem er at de må bli frelst. I dag så las jeg noen linjer som talte veldig til meg, og de har jeg lyst til å sitere her nå. Det er en som skriver slik: gjør det du kan. Hva er det å gå? Det motsatte av å sitte stille. Kom i gang. La deg ryste. Handle. Gjør noe. Gjør noe. Gjør det med en gang. Fortsett med å gjøre noe. Gjør det du kan for at folk skal få vite sannheten om dem selv, himmelen og fortapelsen. Gud vil hjelpe deg. Marsjer, syng, spill, gi ditt vitnesbyrd. La det høres. Fyll verden med lyden av frelse. Så har du kanskje allerede gitt deg hvem som har skrevet de linjene. Det var en William Booth, Frelsesarmeen sin grunnlegger. Og det var ild, og det var kraft i hans ord. Og senere så har soldatene hans marsjert med ordet om Jesus, med vitnesbyrdet om han. Fyll verden med lyden av frelse. Men det er ikke bare Frelsesarmeen sine soldater som har marsjert. En hver kristen er med i den marsjen. For å fylle denne verden med lyden av frelse. Det handler om guddommelig kjærlighet. Det handler om at vi lengter etter at flere skal få møte den Jesus som vi har møtt. Møte den kjærligheten som startet i Guds hjerte, og som gjorde at Jesus før denne verden ble skapt, sa ja til å gå til korset for å sone vår synd. Derfor så handler dette om guddommelig kjærlighet, som lengter etter å gi mennesket det største av alt, Guds frelse. Fyll verden med lyden av frelse. Som åpner vår Bibel på Romerbrevet 10,1 og lest Paulus sitt hjerteønske når han sier: brødre, mitt hjertes ønske og min bønn til Gud for dem er at de må bli frelst. Paulus fikk et møte med Jesus som forvandlet han fullstendig. Han som var en motstander av kristendom og en motstander av de kristne. Han møtte Jesus så kraftig at han ble en brannfakkel for Jesus. Han kom en gang til Damaskus med stolt hjerte, fullt overbevist om at det var rett å stoppe de kristne. Han brukte alle sine krefter, alle sine medhjelpere, få stoppe evangeliet. Få stoppe de kristne, få rydde de av barn. Paulus var en av de som stod og så på når verden fikk sin første martyr som kristen, Stefanus. Men Paulus glemte nok aldri da synet han så da. Og litt senere så var han på vei inn til Damaskus. Da møtte han helten ifra Golgata. Da møtte han helten ifra den påskedagen, når sola rann over vår jord med en oppstanden frelser. Paulus møtte et strålende lys og en røst fra himmelen som talte, og den stolte mannen blir liten. Han må hjelpes inn til Damaskus, blind, hjelpeløs, forkommen.
Men i den gata som blir kalt for den rette, der begynte det å skje noe. Der lydde der bønn som hørdes i himmelen. Saulus fra Tarsus, som han da ble kalt, han hadde bedt mange bønner, men ingen av dem hadde rørt himmelen. Det var bønner bedt bare med lippene. Bønner bedt for alt det ytre skulle være i orden som fariseer. Men der inne i gata som blir kalt for den rette, der lydde det bønn. Og himmelen ropet på en mann som het Ananias. Og Ananias fikk høre ordene fra apostelgjerningene i 9:11. Og Herren sa til ham, stå opp og gå bort i den gaten som kalles den rette, og spør i Judas hus etter en ved navn Saulus fra Tarsus. For, se, han ber. For, se, han ber. Ananias går himmelens ærend, og ei dyrebar sjel blir frelst. Det får enorme konsekvenser. Det harde hjertet, det blir mildt og mjukt. Det harde hjertet som hater kristendom og kristne og navnet Jesus, blir en av de mennesker i denne verden som elsker Jesus. Så høyt at han kunne ikke holde det for seg selv. Og han ble en brannfakkel som bare måtte rope ut til så mange som mulig. Og det ble et hjerteønske for alle sine at de må bli frelst. Det er den nyfrelste sin bønn, dette. Mitt hjertes ønske og min bønn til Gud for dem er at de må bli frelst. Og jeg må ærlig innrømme noe av den fineste musikk en kan høre i denne verden, det er når et menneske ber sin frelsesbønn. Kjære Jesus, frels meg. De himmelske øyeblikk, mettet med evighetsperspektiv over, der himmelen lytter, der mennesket går over fra døden til livet åndelig talt. Det blir født et nytt liv. Det blir skapt noe nytt i hjertet. Gjennom en enkel bønn, Jesus, frels meg. Og så er det veldig ofte en nydelig musikk til en får lov å høre, og så kommer neste bønn. Kjære Jesus, frels mine. Kjære Jesus, frels ektefellen min. Kjære Jesus, frels kameraten min, venninna mi, bror min, søster mi, foreldrene mine, barn, og så videre. En fødselsgave gitt av Jesus. Den skaper bønn om at andre må få møte Jesus. Har du merket den? Har du merket den nøden i hjertet ditt? Eller er det likegyldig for deg om andre kjenner Jesus eller ikke? Hvis det er likegyldig for deg om andre kjenner Jesus, da må du be om å få et nytt møte med Jesus. Så du kan se dine medmennesker og se verden i et annet perspektiv. Det er den nyfrelstes i bønn, at de må bli frelst. Men det er ikke bare de nyfrelste. Vandrer du med Jesus, så vil denne brannen leve der hele ditt liv, til og med om du kommer i høy alder. Og i dag las jeg en setning som smalt inn i hjertet mitt. Billy Graham, den kjente predikanten i Amerika, han skrev for noen dager siden. Han er 94 år, og da ble han den 7. november i året som gikk. Så skrev han for noen få dager siden, jeg kjenner en stor byrde på grunn av at så mange amerikanere lever uten et varig håp. Og når jeg las den setningen, så måtte jeg sette meg til å lete fram noe som jeg las i november, som han skrev dagen etter. Han fylte 94 år. Og da skriver han veldig sterkt, når vi tenker på at
denne mannen har forkynt evangeliet over hele verden, og ingen enkelt person har talt til så mange mennesker. Han har vunnet tusener på tusener for Jesus. Nå er han 94 år, og han sitter med en nedbrutt helse i heimen sin borte i Amerika. Så skulle jeg nå kanskje tenkt at nå kan han lene seg godt tilbake i godstolen og tenke, jeg har gjort mitt. Jeg har stått på for Jesus hele livet. Jeg har offret mer enn de fleste. Jeg har hatt så mange reisedager i året. Og i årenes løp, jeg har vært så mye borte fra mine. Nå vil jeg være hjemme. Nå vil jeg bare sitte her og slappe. Hva skjer med en 94-åring? Han skriver dagen etter han fyller et så høyt tall. Jeg planlegger å bruke de neste 12 månedene, om Gud gir meg lov, til å gjøre det som står i min makt, til å bære ut en fersk visjon Gud har gitt oss. En visjon om å bringe evangeliet om Jesus Kristus til hver mulige plass i Amerika, til min 95-årsdag. Om Gud setter meg i stand til det, vil jeg kalle hele denne nasjonen til omvendelse og et vedvarende håp i Kristus Jesus. Bare evangeliet, Guds gode nyheter, har makt til å forandre liv, helbrede hjerter og gjenreise en nasjon. Og så tar han fram et bibelvers fra Jeremia 29 og vers 7. Søk den byens velferd som jeg har bortført dere til, og be for den til Herren. For når det går den vel, så går det dere vel. Og så skriver Billy Graham om at når helsen er så dårlig, så er det sønnen hans, Franklin, som skal sette dette arbeidet i gang. Men nå inn i alle hjemme i Amerika, med evangeliet, inn i alle nabolag. Og så skriver denne mannen som har nådd høy alder, så skriver han, jeg spør deg om å stå med meg i forpliktende bønn for dette landet som vi lever i. Du kan starte med å lage en liste over mennesker som du vil ha med deg. Det er mitt lidenskapelige, inderlige ønske å se Gud forandre hjerter og liv i hele Amerika. Og jeg ber om at han vil vekke samme ønske i deg. Stå sammen med oss i dette dristige vågestykket. Så langt, Billy Graham. Og jeg må innrømme, det rører hjertet mitt. Å lese et så enormt sterkt vitnesbyrd, og merke en slik nød fra en mann med nedbrutt helse og så høy alder. Men han har en hjertesak, og han har en byrde som ligger på hans skuldre. Enda flere må få et håp, et levende håp. Her i vårt kjære fedreland, her i vårt Norge, er det blitt sagt så treffende. Vi har alt, men det er også alt vi har. Det er godt sagt, treffende sagt. Vi har så utrolig mye. Men mange lever med en gnagende tomhet i hjertet sitt. En har haugen på av alt en ønsker seg, men det gir ikke fred i sjela. Mange tenker at for å bare boltre meg i synd, så skal alt bli bra. Og så boltrer han seg i synd. Og så blir lenkene tyngre og tyngre. Mange sitter igjen med et liv som er ødelagt av synd, av umoral, av alkohol, av stoff og så videre. Enkeltpersoner blir nedbrutt og ødelagt. Heima går i stykker. Samfunnet går i oppløsning. Vi rydder Jesus ut av så mange rom i vår tid. Vi rydder han ut av heimene. Vi rydder han ut av skolestovet. Vi rydder han ut av sykerommet. Vi må holde Jesus vekk fra folket, blir det sagt. De må slippe denne børa som heter Jesus. Men de som taler sånn, de er ikke klare ved at i djupet av vårt liv,
der ligger en udøyelig sjel. Den må ha noe å tro på. Den må ha noe å vende seg til når lidelsen der, når smerten der. Og dermed så begynner folk å snu seg i alle retninger. Og så blir det sagt, jeg har min måte å tro på. Jeg har min måte å løse dette på. Jeg har min kristendom. Jeg har min tro. Og så handler det om alt fra Odin og Thor. Og så får vi hele spekteret til New Age. Og når folk kjenner lidelse og sykdom, så springer en til alternative hjelpere og healere. Og mennesket er så bunden. Og mennesket er så låst i alle disse lenkene som blir lagt over ditt liv. For du søker avgrunnens krefter i stedet for å søke himmelens Gud. Og dette skjer langt inn i kristne rekke. Og det er et lite omkvede som vi så ofte hører, og vi forstår det. For det er ingen av oss som er glad i å være syk. Det er ingen av oss som er glad i lidelsen. Og derfor så blir det så ofte sagt, ja, bare jeg blir frisk. Bare jeg kan bli litt bedre. Så går en til det ene og til det andre. Til healer enn både her og der. Og vi møter slike mennesker, og de har det fryktelig vondt. Tenk deg om før du går til slike krefter. Jesus står her midt i vårt liv. Det er han vi trenger til vår frelse. Det er han vi trenger til å holde oss oppe i en tøff hverdag. Det er han vi trenger når sykdommen og lidelsen er et faktum. Og så har Gud gitt oss leger og sykehus. Der kan du gå. Men vær livredd for å gå over dørstokken der du ikke er trygg. Sigurd Lunde, han skriver en veldig talende sang. Lær oss elske hverandre og se hva det er. Du har ment med at vi bor der vi bor. Hjelp oss vitne om Jesus, for fjern og for nær. La ditt ord nå ut til hele vår jord. Har du tenkt på det i dag? Har du levd i deg i dag en bønn som ligner på dette? Lær oss elske hverandre og se hva det er. Du har ment med at vi bor der vi bor. Du bor ikke der du bor på slump, men Jesus har bruk for deg. Jesus vil så gjerne være noe gjennom deg, der han har plassert deg. For rundt omkring der du bor, så er det helt sikkert mennesker som kan streke under setningen, vi har alt, men det er også alt vi har. Og som springer i alle mulige retninger for å få hjelp for sin smerte, om det gjelder ånd, sjel eller legeme. Himmelen kaller oss tilbake til sentrum. Himmelen kaller oss inn i Guds nærhet. Der vi kunne få oppleve igjen og få hjertebønner til Paulus innom Vesten på oss. Brødre, mitt hjertes ønske og min bønn til Gud for dem er at de må bli frelst. Den nøden drev Paulus til store deler av Middelhavet. Det er ufattelig hvor mange mennesker han møtte og vitnet for på noen få år. Tenk på hvor mange mil han la bak seg, både til sjø og til lands. Men det går an for en kristen å miste det fokuset. Og mange har mistet det i vårt folk. Mange har mistet det. Og derfor så trenger vi som kristenfolk å reise oss i Guds kraft og be folket vårt tilbake til Jesus. Vi har hatt kristendommen i 1000 år. Vi har hatt Guds ord i 1000 år som har fylt hele vårt samfunn, heimene våre, skolene våre, sykehusene. Med Guds velsignelse. La oss ikke tape.
dette i vår generasjon. Og derfor så har jeg så lyst til å si til deg som er ung, gjør det du kan for Jesus, og gjør det nå. Nå når du er ung, nå når du kan vinne dine venner og kamerater for Jesus. Hva er det å gå? Det er det motsatte av å sitte stille. Kom i gang. La det ryste deg inn i sjela. Der er mennesker omkring oss som ikke er frelst. Gjør noe. Gjør det nå. Gjør det med en gang. Og fortsett med å gjøre noe. Marsjer. Syng. Og spil. Og gi ditt vitnesbyrd. La det høres. Fyll verden med lyden av frelse. Stå opp for Jesus, du som er ung. Du som er midt i livet, og som skal rekke alt du ikke har rukket før. Glem ikke prioriteringene. Hvor er Jesus i livet ditt? Hvor ligger han henne på lista? Ligger han øverst? Er det en brann i hjertet ditt? I all travelheten, i alt jaget, i alt maset, har du glemt at du kjenner Jesus, og at du har et kall til å dele med andre? Har du glemt at noe av det viktigste du kan bruke din tid på, det er bønn? Du kan be dine medmennesker inn til Jesus, og det kan skje store under. Og du som er kommet i alderdom, og kanskje til og med høy alder, om du sitter her på bedehuset gjør det, eller du lytter ved radioen, eller du lytter ved en TV akkurat nå. Du er dyrebar for Jesus. Du er så verdifull, for du kan bruke din tid til bønn. Tenk på gamle Billy Graham, 94 år, sitter i stolen sin med nedbrutt helse. Og så ber han for Amerika at de må få møte Jesus. Vi er i samme situasjon i vårt folk. Folket vårt trenger Jesus. For nå søker vi så djupt. Og det er så mange mennesker omkring oss som har det vondt. Og ikke vet hvor de skal gå hen med sin synd, og med sin lidelse, og med sine lenker. Og så kjenner vi Jesus. Og han er der for oss alle. Gjør det du kan. Fyll verden med lyden av frelse. Må Jesus få røre ved våre liv og ved våre hjerter, så det blir nye prioriteringer. Hvordan kan det skje? Jo, at Jesus får fylle vårt liv, vårt hjerte, med sin hellige ånd. Da blir vårt arbeidsprogram det samme som han hadde. Og hva arbeidsprogram hadde Jesus på denne jord? Så står Johannes 9, og vers 4. Jeg må gjøre hans gjerninger som har sendt meg, så lenge det er dag. Natten kommer, da ingen kan arbeide. Natten kommer, da ingen kan arbeide. Det kommer en dag når porten stenges. Døra går igjen. Dag er det nådetid. I dag har man ledningene, men har bare dagen i dag, øyeblikket i dag. Vi må reddes, nasjonen vår må reddes, heimene må reddes. Bygd og by, enkeltpersoner må bli frelst. Jesus frelser oss en for en. Om du lytter noe som ikke er frelst, slipp alt og la Jesus forgripe deg. Det var en dame som jeg kalte av Gud i mange år, og for en kamp hun kjempet. Helt til en natt hun hadde en drøm. Hun drømte at hun lå og kava i vattnet. Og hun ropte på hjelp. Hjelp, sa hun. Og hun drømte det så levende og sterkt. Og når hun hadde ropet en stund om hjelp i denne drømmen, så kom det noen springende borte ved kaien. I bildet så hadde hun liksom ramlet ut for en kai og lå der og kav. Så kom det noen og sto der, og så sa de, du må slippe der du har i hendene som jeg kan gripe deg. Da vakna hun, og så kom hun, og så fortalte hun dette her, og så ble hun en kristen. Nå vil jeg slippe alt jeg har klamret meg til. Nå har jeg lyst til å slippe alt som har hindret meg
I å bli en kristen. Nå let jeg deg gå alt, og så satse på Jesus. Så gjorde hun det, og har levd med han i mange, mange år nå. Slepp det du har i hendene, og la Jesus gripe deg. Slepp det du har i hendene, og la himmelen nå deg. Himmelen vil frelse deg, tilgi deg din synd, skape noe nytt, bevare deg på veien, føre deg gjennom livet, gi deg noe å leve for, og gi deg himmelen til slutt. Vil ikke du være med? Mitt kjell så mange gang. La meg minnes når du strid for meg i hagen, og din vandring på den torne fulle meg. Gi meg tårene tilbake, Jesus, lær meg elske deg. Oh.